levert en del skåringer også i Ullern trøya, spesielt sist da. Han endte med en trepoenger, sesongens første. Nå Alexandersson, kom fra IFK Göteborg etter forrige sesong, oppe utlån først. Så Manuel Trudar, franskmannen i FK midtforsvar, som finner Noah Alexandersson. Hva gjør Alexandersson da? Jo, han spiller tvers til Claudio Braga, som sklir ballen utenfor. Der kunne... Langt kast fra Andresen. Og så det fint ball ut på venstre kanten. Kommer det skudd, så redder... Kanskje. Nei, kanskje ikke overkant. Det var fire i hvert fall. Jobba seg gjennom og gjennom og gjennom, og så nytt guttkort. Holmen det, som slenger ut beinet der i frustrasjons... Som kom fra Bærum nå i vinter. Så kan det komme et fall i bruddet her. Det noe Alexandersson i drømmeposisjon. Rurer bort Flo. Gjør han det da? Og så Bamba. Og det en nære. Og en... mot Marius Andresen og Kravierts, innbytteren som akkurat har kommet inn. Kjell André Thu var heldig med byttet sitt i forrige match. Skal vi se noe Alexandersson som varter opp med svenske finester på sin høyre kant. Legger inn foran mål, og det nært det bra jobb av Henrik Falkner. Eftervåg igjen. Slår den ut mot Retten Kleppa. Så det Alexandersson. Løper seg fri her. Har god fart i beina, spiller igjennom mot Ali, som lynrask og alene igjennom her, og så det en veldig god inngriper. Nei, skal det ikke, det slås mot Marius Andresen, som vinner den. Og der kom Noahs dragning, slår helt motsatt. Det... Andresen da. Så nå Alexandersson til Kalabatama. Legger den ned på brystkassa der mot spilleren. Slås det inn, og der da! Oi, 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 oi! For en sjanse det ble for Mokarchi. Holder på den. Og så skal han bare legge den over til Gisa, men den går rett til Ali. Da kommer Moss her i 2-2. Her det Alexandersson, og så stikker Braga, og så skyter Braga. Og så redder Klausen. En stor sjanse det for... Ja, fint spill av Strande. Alexandersson igjen har vært regissøren i dette Moss-laget. Alexandersson! Og der var det nesten... som hvor begge lag produserer målsjanser. Det en herlig ball fra og spryter igjen, og så kommer Ali, der kan de gjøre det, og de gjør det, og det 1-0 til hjemmelaget. Nå Alexandersson, takles knallhardt, og der skal det i hvert fall være gult kort. Alexander Håpnes går rett. Oi, også vært innom Egersund. Så nå Alexandersson som viser hva han god for, og det så nært, så nært, så nært, så nært. Ikke. Den spiller seg flott ut av det, Philip Koko. Så kan Moss komme på en god kontering her. Anas Farah går inn. Det jo drømmesitsen for Noah Alexandersson som drar seg rundt. Notanlaget. Korneren. Ja, det godt slått. Og den går rett i kassa! Rett i mål. Jeg tror ikke noen var borte i den faktisk, Ole, fra... Ja. Og så blir det tatt Holmen og...
gjøre slik at han får gult kort. Og så kommer skuddet, og så går det i mål. Det, mål. Det var vel heller ikke et patent keeperspill, må vi være så ærlige å si. Gjør seg klar innenfor 16. Mola slår. Og så det Moss som kan kontre. Nå slår Noah Alexandersson en ball som triller i Moss. Det en skåring fra 100 000. Dette frisparket her. Og der nevnte Noah Alexandersson som ser ut til å ta det her. Skuddet, det går rett i mål! Oi, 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 oi! For en avslutning! Av Noah Alexandersson. Da vinner Moss i første omgang. Får Alexandersson med seg ballen. Tar den med seg. Altså, nå har du fart, nå kan du gå. Får på seg Giza, men han kommer seg fri. Og så ruller han den i mål. Noah Alexandersson skårer for Moss og se. Slått inn fra mål. Der det scoring. Se den i reprise. Såg ikke helt hvem. Alexander Håpnes ser nok etter Marius Andresen nå. Vi spiller heller på noe Alexandersson som kan ta med seg Andresen. Velger å tre gjennom Anas Farah. Hva gjør Anas Farah? Jo, han legger den i goal. Og det en ny scoring fra Anas Farah. Den tidligere Egersund-spiller. Det herlig gjort av Alexandersson. Og så det 1-0 til Moss fotballklubb med Claudio Braga. 63 minutter. Noah.